Da har vi den tabellen vår med reisepris mellom 7 plasser. Vi har et listevalg her, men vi skal gå gjennom hvordan vi gjør det neste uke. Så skal jeg slette det jeg har gjort fra før, sånn. Først må vi finne radnummer og kolonnenummer. Det gjør vi ved å sammenligne stedsnavnet med de radene der stedsnavnet står. Og typen 0 fordi vi vil ha nøyaktig treff. Det samme med kolonne. Vi sammenligner navnet med kolonnene de står i, og type 0. Så skal vi finne kryssningspunktet. Det finner vi ved å bruke indeks. Matriser er området der prisen står, ikke ta med stedsnavnene. Radnummeret og kolonnenummeret som vi fant i sted. Vi har også noe som heter forskyvning. Der starter vi fra et referansepunkt, som regel øverste venstre. Og vi forflytter oss et gitt antall rader og kolonner. Altså nå skal vi 6 rader nedover til Ålesund, og 4 kolonner bortover til Skjolt. Vi kan også slå sammen det hvis vi ikke har funnet rader og kolonnenavnet fra før. Så begynner vi med matriser, og når vi skal finne radnummeret, så begynner vi med sammenligner. Det vi skal finne, og hvor vi skal finne, og type 0. Og det samme med kolonnenummer, sammenligner det vi skal finne, og hvor vi skal finne. Og hvis jeg nå endrer stedsnavn her, så endrer også prisene sammen med rad og kolonnenummer. Vi kan også finne ut hvilket element nummeret tilhører. Og bruker likvalg. Så velger vi det vi skal finne som indeks. Og så markerer verdier med semikolon mellom. Det finnes sikkert en lettere måte å gjøre det på. Men jeg har ikke knyttet meg frem til å finne det. Det er ikke så fryktelig viktig for denne oppgaven her, men vite at muligheten til å gjøre det der eksisterer.